Jeg kan hjelpe meg nå, en Åge Hareide. Rævefotballens far. Nå har han tatt hevn på en Otto Jespersen. Jeg hadde han bare gått av det, vet du. Han skrev skit om meg. Skulle vi se om skulle slippe. Så skulle Bondevik da legge den inn på dobbeltrom i Himmelrik. I lag med fetteren sin. Odd Bondevik, biskop emeritus. Det er en skjebne. Hver enn min døden, spør du meg. Jeg hadde ikke sikkert jeg var overdrivet litt, vet du. Men Jespersen, altså, jeg har jo tenkt å hevne meg på det, vet du. Altså, først har jeg jo tenkt å kle deg ut som en Salman Rushdie, ikke sant? Og sende deg på sykkel gjennom Teheran, ja. Men altså, det er ikke lov å være sint mer enn i 2 sekunder av gangen i Rosenborg, vet du. Så du skal ikke få på mange måter å være så hevnere i deg. Altså, du har jo øya i panna, ikke sant? For å se fremover, ikke bakover. Men du skal jo få bo i lag med en Bondevik noen vekker da, vet du, oppi dere Fannestranda, pensjonat og kloster, hva pokker det heter for noe, ikke sant? Men når jeg kommer etter opp til Himmelrik, da skal du ikke være i lag med han lenger. Da skal du være assistenttreneren min. Og ikke på hvilken som helst lag, nei da. Vi skal trene, vi har komplementære ferdigheter, vet du. Det er et postulært, fundamentalt basiskunnskap, er du, vet du, ikke sant? Altså, jeg bestemmer, og du utfører, ikke sant? Jeg kommanderer, og du blander saft, sier jeg så ferdig, og blander saft, da, vet du. Altså, vi skal da trene Nazaret United, ikke sant? Og vi skal ikke selv, om en Jesus er med på laget, så skal vi ikke vinne på walkover, vet du. Altså, vi skal ha et samhandlingsmønster som fungerer, selv om vi muligens har englevakt og det som er, og en Rune Bratseth er sportslig leder, vet du. Så du kan ta det helt med ro. Det aller viktigste, Jespersen, er faktisk ordnet en julegave til. En grønn boblejakke, ikke sant? Altså, da blir det ikke bare en gås som valgte rundt på indre bane, tvangsfor av gås, og gasset av dårlige heimbrunn fra Fannremsmoen og Trøndersått. Det blir 2 av oss, Jespersen. Og jeg, vet du, er jo en litterær person. Ikke sant? I motsetning til det. Altså, et hope in a hanging snore for deg. Du kan jo lære det da, vet du. Men derfor har jeg da, når vi kommer til å springe rundt opp i himmelen her, ikke sant, som 2 trenere, likestilt i navnet, ikke i gavne. Da har jeg skrevet om slutten av den berømte dikter H.C. Andersen, med kongelige danske Anna, ikke sant? Kongelige hoffleverandør. Piken med svovelstikkene, som da blir sånn. Jespersen, nå må du følge med deg, vet du, ikke sant? Ja, vi får la en Per Aabel betale deg, vet du, ja. Og da hatte bare lille piken en svovelstikke igjen. Og hun rev den av med sine stivfrosne fingre, svovelstikken altså. Og der fikk hun se, et lys. Var det bestemor? Nei, det var en gås. Det var 2 gjess som vagget rundt. Det var Otto Jespersen og Nils Arne Eggen. Og da sovnet den lille piken inn med et grin, et forvrengt grin over ansiktet. God jul, alle sammen. God jul.